Jeg vet ikke helt hva jeg skal ta anmeldelig i dag, altså. Det er liksom Terranoth. Rune Age, Runebound, Descent, Battlelore, Descent, Rune Wars. Ja. Jeg tar alt det. Alt på en gang. Get it bra. Hello. Hei, velkommen til Brettspill med Takras. Dette spillet her, det er Runebound. Runebound er på en måte det originale spillet i Terranoth-serien til Fantasy Flight Games. Og spillet er designet av Martin Wallace, faktisk. Han er egentlig litt mer kjent for sånn Eurogames, altså litt tyngre strategispill. Men han har også laget Discworld, altså Ankh-Morpork, og Runebound, av alle ting. Så det blir litt sånn... Jeg har alltid lyst til å prøve dette her, for jeg er ikke veldig fan av hans andre tunge spill. Men jeg liker Ankh-Morpork, og så tenkte jeg at jeg liker kanskje dette her også. Så vi sjekker ut hvordan funker dette, og hva synes han det? Dette Runebound-spillet her er sånn scenariobasert. Og nå skal jeg spille The Ascendants of Margoth. Det er en sånn drage som kommer for å ødelegge alt selvfølgelig som vi kjenner. Men her er det tre bunker med kort, og de har da på en måte tre forskjellige måter å gjøre ting på i spillet. Vi har slossing, selvfølgelig. Vi har questing. Og sosiale ting som skjer i verdenen. Disse bunkene her, de er litt mindre. De er da kort som gjenspeiler scenario. Så vi stokker de inn der, så stokker vi disse inn her. Og stokker de inn der. Og da får vi på en måte gått gjennom... de vanlige kortene, samt at vi møter kort som har med scenario å gjøre. Og det fungerer helt greit. Etter oppsettet så må jeg selvfølgelig velge helter. Og da er det 6 helter å velge mellom. Jeg har 3 haker nå. Og det er egentlig bare å velge helterne, hente frem de tokensene som er der, og plassere ut på hvor du ønsker utifra hva som står på brettet her. Det spiller egentlig en veldig liten rolle, fordi overalt på brettet så finner du sånne markører her som viser hvor du kan gjøre hva. Men du har faktisk utgangspunkt å gjøre, og du må prøve et sted. Det er litt sånn flaks involvert akkurat der. Ja, la oss si jeg starter her i Skydown. Da ser jeg på brettet mitt her. Jeg har 3 terninger. Det her er på en måte exploration actionen min. Og det er 3 terninger, de er sånne. Det terningene er klistret på med klistermerker. Og det er fin grafikk på de. Jeg var litt sånn skeptisk til begynnelsen med klistermerker, men det funker veldig greit. Så jeg triller disse, og de viser deg hvor jeg kan gå. Hver terning viser meg ett sted jeg kan gå. Så nå kan jeg bruke en terning på å gå enten på sump eller på gress. Så jeg kan gå dit, eller dit. Så kan jeg bruke en terning for å gå på gress eller skog, og sump eller gress igjen. Så nå kommer jeg ikke så langt. Jeg kan gå sånn, sump, så kan jeg gå der, vei. Og så kan jeg bruke hvilken som helst terning for å gå langs veien. Det er mange markører rundt brettet her, sånn som disse, eller disse. De representerer reservoaret hvilke kort du trekker. Sånn som nå trekker du fra den quest-korten, eller bunker her. Så jeg kan flippe den opp, de alltid går på baksiden for å vise at de er inaktive. Trekke et kort fra på toppen av bunker. En quest. Da må jeg reise til det fjellet her, og gjøre det som står, og så klarer jeg det, kanskje. Veldig rett frem, altså veldig enkelt å komme inn i, og lett å lære, og lett å gjøre også, faktisk. Spillet kommer altså med 3 typer ting du kan gjøre. Du har det sosiale ting, da får du som regel til valg underveis. Som her så må du lese teksten, og så må du velge første eller andre valget. Og som regel så kan du, så er du helt fritt til å velge det ene eller andre. Det ene er positivt, det andre er negativt, eller så er det ingenting skjer, for eksempel. Eller så er det quester som vi viste nettopp. Det er da bare reise dit og gjøre ditt og datt. Og så er det monster da som du slåss mot. Og slåssingen her er jo litt spesielt, i og med at du ikke har terninger å slåss, men du har 2-sidige markører du flipper rundt på. Her ser du informasjonen om helten og litt sånn bakens historie. Dette er de tokensene han begynner med, og det er det de slåss med. Ok, det var litt merkelig, men du ser her, tokensene har 2-sidig. Den ene siden sier det, her ser du hva som er på baksiden, altså et skjold. Så finner du da 2 økse på andre siden. Så, hvordan bruker du disse? Jo, i kamp, så tar du alle disse. Sånn. Og dette skjer da samtidig med du og fienden. Så motstanderen har gjerne disse 5 i begynnelsen. Og da er det de som er mest gule som får lov til å slå først, og så går det andre hver gang hva du har lyst til å aktivere. Fjær tillater deg å flippe en token om igjen, men da går den vekk. Og så gjør motstanderen, han kan ta angrep med alle disse, 1, 2, 3, 4 skade. Har du skjold? Nei. Ok, da får du 4 skade. Og så gjør du 2, 3 tilbake igjen. Er det noen døde venner? Ok, ikke det. Da går vi videre. Da tar vi en ny runde, flipper den, og så videre. Veldig, veldig enkel kamp. Spillet var et gitt antall runder maksimalt. Når det kommer til akt 2 i spillet, så legger du til en sånn markør. Denne er da 2 hovedskaller på en side, og lyn på andre siden med gull.
Og den gjør at hvert monster har 6 markører å bruke mot deg i stedet for 5. Og det, du merker garantert forskjell på det. Hvis du møter sluttmonsteret, så får du den her i tillegg til de 6. Så det er ikke lett å møte bossen i spillet her. Og du må slåss for å vinne det. Og i det spillet her nå, i grunnsett i hvert fall, så får du med 2 scenarier. Det ene er drager som skal ta over verden, den andre er zombier som skal ta over verden. Begge har akkurat samme sluttkonsept. Du må slåss for å vinne. Jeg har på en måte håpet det var noe mer enn bare slåssing på det andre scenarioet. For det, du har jo på en måte 3 ting i spillet. Du har sosial, og du har quests, og du har slåssing. Hvorfor er ikke sosiale quests en av de andre 2? Det hadde jeg på en måte håpet. Nå vet jeg ikke hvordan de andre Runeworld-spillene er, om det er slåssing bare der. Men jeg hadde på en måte litt forventning om at kanskje det var litt annerledes også. Men det er slåssing. Du må slåss, slåss, slåss. Du har 3 tokens til å slåss med. Kan du fikse på det? Yes, det kan du. Du kan kjøpe nye ting. Hoho! I de 4 byene som er på brettet, så kan du handle. Du ser her langs brettet, så er det 4 byer med navn. Riverwatch, Riverwatch. Så hvis du går hit, så kan du da kjøpe blant disse 3. Når du kjøper, så legger du også til et 4. kort, og så kan du velge blant disse da. Kortene gir deg da flere valg. Dette er et vanlig kjøp billig, selv dyrt for å tjene penger. Mens de andre her, de gir deg tokens, nye markører du slåss med. Så her ser du begge sidene på den token her, og de viser deg hvor du kan finne dem. Noen ganger så vil du selvfølgelig ha en bonus, noe som her. Denne gir deg ingen bonus, men den gir deg bonus. Denne gir deg bonus og 2 sidig, veldig kraftige våpen, men det koster 12. Så jo dyrere, jo bedre som regel. Men du kan heller ikke gå med 2 klær. Det går ikke, du må velge en av dem. Så i tilfelle her så må du velge, og som regel så vil jeg valge denne terningen. Terning er alltid bra i spillet. Særlig når du skal reise, for jo mer terning du har, jo lenger kan du reise. Det er jo veldig bra. Når du selger ting senere, sier du ikke har lyst på den lenger, men lyst på noe annet. For eksempel du har lyst på denne, du har 8 gull, og selger den for 4. Ja, du selger den for full pris. Det er absolutt ikke et dum deal. Selger den for 4, og kjøper den for 12. Hvis du har 80 i mellomlegg selvfølgelig. Og denne er jo mye bedre i kamp. Og kamp er jo noe du trenger, absolutt. Gjennom spillet så kan du få nye egenskaper, som dette her. Disse trekker du da når du trener, så trekker du nye egenskaper på hånden. På hånd så betyr det egentlig ingenting. Du kan hive dem ut for å trille om terninger, det er veldig fint, eller til å gjøre andre ting. Så det å ha kort på hånd er veldig fint å gjøre, for du kan gjøre ting med dem, selv om teksten ikke i seg selv gjør noe. Symbolen her viser deg hvilken klasse de tilhører, og du kan ha maks antall av de forskjellige klasserne, avhengig av hvilken helt du har valgt. Men når du får kjøpt dem da, så må du betale med questkort i det type farger som står på toppen her. Og hvis ikke du har dem, så kan du ikke kjøpe dem. Så noen er selvfølgelig veldig dyre å bruke, eller kjøpe, mens andre er billige. Men jo flere du har av disse, jo mer kan du gjøre i spillet. Du kan modifisere på ting som ikke er vanligvis lov i reglene. Du kan snu på tokens under kamp, du kan be fiendene snu på sine tokens under kamp, du kan trille om terninger, du kan gjøre ting billigere, eller altså masse ting du kan gjøre som er veldig gunstig. Så disse vil du ha ut i spill, men samtidig vil du ha det i hånd på hånda. Det, de er gode å ha, rett og slett. Men det er veldig, veldig tilfeldig om du får det du føler du trenger der og da. Og hvis ikke du får det ut på brettet, eller ut på spill, så har du på en måte ikke tatt full utnytte av dem. Så du blir oppfordret til å queste i de forskjellige kategoriene for å få lov til å betale, eller råd til å betale, de forskjellige skillsene som står på toppen her. Men alt i alt så består Runeborn av veldig mye tilfeldigheter. Men er det så galt da, egentlig? Altså, når jeg vet hva jeg går inn for, så jeg har ingen problem med spillet her. Jeg visste at spillet vil ta noen timer å spille, faktisk. Med 4 spillere så kan du fint regne med at det tar 3 timer å spille. Og det er ganske lang tid om du tenker på hvor mye enkelhet som egentlig er i spillet. Men det er litt sånn talisman, føler jeg. Du går inn i et spill som tar lang tid, ja, du vet det. Men samtidig så føler du at, ja, du får en opplevelse. Du vet ikke hva du går til. Det er ting som vil stoppe deg underveis. Det er ting som vil overraskende underveis, og du vil hele tiden bygge opp en karakter, og det er hele tiden en følelse av progresjon i spillet, særlig med sånn gitt antall runder i spillet. Så ja, det er masse tilfeldigheter, men jeg liker det. Og, altså, ta for eksempel Through the Ages, det tar også noen timer å spille, og jeg har mer glede av dette spillet her enn Through the Ages, hvor det faktisk er. Det er vanvittig forskjell på innhold i spillene. Through the Ages er et skikkelig bra strategispill, som jeg synes bare er litt kjedelig, jeg synes tiden går sent. Mens jeg spiller her, så føler jeg tiden går fortere, selv om det er litt nedtid, eller nedetid. Så det er litt så vanskelig for meg å
og forklare hvorfor, men jeg har mye mer innlevelse i det spillet her i hvert fall, og det er det jeg mangler i 3D Realms, det er jo innlevelse, det er jo så tørt som du kan få det, mens her så er det rikt på tema. Du går ut på eventyr, du vet ikke hva du møter, og så, ja, så ser du bare som skjer, og du blir sterkere og sterkere, og ja, det er interessant. Jeg har prøvd å spille solo. Jeg vet ikke hvordan de forrige spillene er, altså forrige utgavene av rundbanen der, men med disse tokensene som du slåss med, så må du på en måte gjøre noen valg av og til som motstanderen. Og jeg føler at spillet her var veldig flatt solo. Det var ingenting her for meg å hente. Så det er et spill som jeg må spille med andre, rett og slett. Mulig du liker det. Altså, det er jo intelligente valg du gjør med disse tokensene, men som regel så vet du hva du vil gjøre for å skade deg selv. Det er det sånn jeg tenker. Men jeg følte at det var gøyere å være flere, selv om du kunne spre det mer over kartet med flere helter, så med en helt så var det ikke gøy, så du må spille med flere helter i alle fall. Men jeg liker å spille veldig godt, så jeg gleder meg å se hva jeg finner på i fremtiden med tanke på utvidelser, men jeg håper virkelig de kommer til å fokusere på en litt andre ting enn bare kamp. For kamp er greit nok i seg selv, men jeg synes liksom det kunne vært andre måter å gjøre ting på. Så jeg er litt skeptisk samtidig til hvordan de skal gjøre utvidelsene, for nå så er det bare noen kort som representerer utvidelsene. Ellers så følger spillet med masse sånn generiske markører som heter her, som viser da drager eller zombier. Og de kan brukes til hva som helst av scenario senere. Så sånn rent tematisk så er det ikke så veldig kule, og jeg er bare litt skeptisk til hvordan de skal gjøre det, men selvfølgelig, det er Fantasy Flight Games, de er flinke til å komme på med nye ideer, så jeg er spent på å se hvordan det blir. Og det er jo garantert at de kommer med utvidelser, selv om det står i reglene at det vil komme. Da kommer det i alle fall. Og så er det så lagt opp til å komme med utvidelser med disse scenariopakkene, eller scenarioopplegget som spillet har. Men Runeband, det er veldig, jeg likte spillet veldig godt, jeg gjør det. Men det tar tid å spille, og ikke forvente en dyp, mye dype valg i spillet. Det er rett og slett bare ut på eventyr og se hva som skjer. Ok, takk for at du så på denne episoden. Hvis du har lyst til å ha litt innflytelse på hvilke spill du kommer til å anmelde i fremtiden, så stikk inn på denne Patreon-kontoen her, så les litt hvor du kan støtte prosjektet her. Og jeg er veldig takknemlig for hva slags en støtte for, om det er pengestøtte, eller om det er gode tips til hva jeg kan gjøre i form av disse anmeldelsene her. Ok, takk igjen, så håper jeg å se deg i neste episode av Brettspillene Takas. Hei, ho!